Leksjon 1. Snacks sendt på kvelden. Unnskyld meg, gir de snacks sendt på kvelden her på hotellet? Det er et flott spørsmål. Noen hoteller tilbyr en snackbar for sug på sen kveld. Jeg håper virkelig dette gjør det. Noen ganger blir jeg sulten etter en lang dag. Ja, det er hyggelig å ha noe å gomle på mens du slapper av på rommet ditt. Nøyaktig. Jeg elsker å slappe av med en matbit og en god film. Meg også. Det gjør at hotellet føles mer som hjemme. La oss sjekke med resepsjonen for å se hvilke alternativer som er tilgjengelige. Høres ut som en plan. Jeg vil gjerne prøve noe lokalt hvis de har det. Ja, å oppleve lokale smaker er alltid en godbit mens du reiser. Leksjon 2. Fransk mat. Jeg vil også prøve autentisk fransk mat. Du bør besøke en fortaukafé for den opplevelsen. De har de beste rettene. Det høres perfekt ut. Jeg har hørt at pannekaker og croissanter er fantastiske. Ja, å nyte dem utendørs øker sjarmen til opplevelsen. Absolutt. Det er en så herlig måte å suge inn i den lokale kulturen. I tillegg kan du se på folk mens du nyter måltidet ditt, noe som alltid er morsomt. Jeg elsker den ideen. La oss se etter en høyt rangert kafé å besøke. Ja, og vi kan be om anbefalinger fra lokalbefolkningen også. Jeg gleder meg til å unne meg noen fantastiske franske smaker sammen. Leksjon 3. Forstå kommunikasjon. Det er interessant hvordan kommunikasjon fungerer. Han grynter på noen som har vært i det fjerne. Ja, noen ganger formidler ikke-verbale signaler så mye mer enn ord. Nøyaktig. En enkel grunt kan indikere forskjellige følelser eller svar. Det er fascinerende hvordan vi kan forstå hverandre selv uten klart språk. Ja, kontekst spiller en viktig rolle i hvordan vi tolker bevegelser og lyder. Kommunikasjon er virkelig en kunst som går utover bare å snakke. Jeg elsker å observere hvordan folk samhandler. Det avslører mye om forholdene deres. Absolutt. La oss fortsette å utforske dette emnet. Det er så rikt og komplekst. Jeg gleder meg til å diskutere mer om nyansene i kommunikasjon. Leksjon 4. Ta pauser. Absolutt, det er viktig å ta en pause fra våre travle liv. Ja, å gå bort fra rutinene våre kan friske opp tankene og åndene våre. Jeg opplever at selv en kort pause kan hjelpe meg med å gjenvinne fokus og energi. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan noen få øyeblikk av avslapning kan øke produktiviteten. Vi undervurderer ofte kraften i hvile for å opprettholde vårt generelle velvære. Sant. Det er viktig å prioritere egenomsorg midt i våre hektiske tidsplaner. Jeg har begynt å planlegge pauser i dagen min, og det har gjort en stor forskjell. Det er en god idé. La oss oppmuntre hverandre til å ta de nødvendige pausene. Ja, la oss skape en balanse mellom arbeid og avslapning for bedre helse. Leksjon 5. Bokhandlerbesøk. Det er en bokhandel der borte. La oss starte der. Flott. Jeg trenger også en ny bok til helgen, så dette er perfekt timing. Jeg elsker å bla gjennom bokhandlere.
Det er som å gå inn i en skattkiste. Ja, og lukten av bøker føles alltid så trøstende og innbydende. Jeg er spent på å se hvilke nye utgivelser de har i hyllene. Meg også. Jeg håper å finne noe som vekker interessen min med en gang. La oss sjekke skjønnlitteraturdelen først. Det er vanligvis favorittområdet mitt. Høres bra ut. Jeg liker en fengslende historie som transporterer meg til en annen verden. Jeg gleder meg til å dele funnene våre over kaffe etter besøket vårt. Leksjon 6. Spennende opplevelser. Jeg føler virkelig at de må gå tilbake for det høye. Nøyaktig. Noen ganger er spenningen ved en opplevelse verdt hver krone brukt. Selv om det betyr å bruke alle pengene sine, er minnene som skapes uvurderlige. Ja, de spennende øyeblikkene kan være livsendrende og uforglemmelige. Jeg husker en tur jeg tok da jeg sparede, men det var verdt hvert øre. Det er flott å ha de spennende opplevelsene og se tilbake på senere. Absolutt. De minner oss om livets glede og spontanitet. La oss planlegge noe spennende snart. Jeg er klar for et nytt eventyr. Jeg er om bord. Livet er for kort til ikke å omfavne spennende opplevelser. Leksjon 7. Innovasjoner i landbruket. Hele tiden oppfant han hundrevis av produkter som kunne lages av avlinger. Det er imponerende. Fokus på bærekraft kan føre til fantastiske innovasjoner. Ja, spesielt med avlinger som peanøtter, som har så mange bruksområder. Jeg elsker hvordan kreative tenkere kan forvandle enkle ingredienser til verdifulle produkter. Det er fascinerende å se hvordan landbruket kan utvikle seg gjennom innovasjon. Absolutt. Disse fremskrittene kan også bidra til sunnere kosthold. Jeg beundrer de som dedikerer livet sitt til å forbedre landbrukspraksis. Ja, deres arbeid støtter både økonomien og miljøet. La oss fortsette å støtte bærekraftig praksis i vårt daglige liv. Leksjon 8. Kulturell innsikt. Kjennetegn og deres nasjonale tradisjoner er så spennende. Jeg synes også Winston Churchills oppfatning av lederskap er ganske fascinerende. Ja, han hadde en unik tilnærming som la vekt på motstandskraft og besluttsomhet. Nøyaktig. Hans syn på karakter har påvirket mange ledere siden. Det er interessant hvordan ulike kulturer former vår forståelse av lederskap. Absolutt. Hver tradisjon bringer verdifulle leksjoner og perspektiver til bordet. Jeg liker å lære om hvordan kulturell bakgrunn påvirker identiteten vår. Meg også. Det utvider horisonten vår og hjelper oss å sette pris på mangfold. La oss fortsette å utforske disse emnene, de beriker samtalene våre betydelig. Leksjon 9. Moteinspirasjon. Jeg ser vanligvis på motemagasiner og surfer på nettet etter antrekk ideer. Det høres ut som en fin måte å holde seg oppdatert med dagens trender. Ja, jeg elsker å se hvordan forskjellige stiler kan inspirere mine garderobevalg. Nøyaktig. Mote er en form for selvuttrykk som kan være så gøy. Jeg liker å blande og matche stykker for å skape unike utseende.
Det er den beste delen. Å tilpasse antrekk gjør dem virkelig dine. La oss dele våre favorittmotekilder og oppdage nye stiler sammen. Absolutt. Det blir gøy å inspirere hverandre med nye ideer. Jeg gleder meg til å se hvilke nye utseende vi kan finne på. Leksjon 10. Hjemmeinnredning. Det høres bra ut. Har du valgt en bestemt farge på veggene? Ja, jeg bestemte meg for en myk blå. Det føles beroligende og forfriskende. Blå er et flott valg. Det kan skape en så fredelig atmosfære. Nøyaktig. Jeg ville ha en farge som ville hjelpe meg å slappe av etter en lang dag. Det er smart. Riktig farge kan virkelig forvandle et rom. Jeg planlegger også å legge til noen livlige aksenter for å få det til å poppe. Det høres ut som en fantastisk idé. Det vil gi personlighet til hjemmet ditt. Ja, jeg er spent på å se hvordan alt kommer sammen til slutt. La oss ha en liten dekorfest når alt er satt opp. Leksjon 11. Komplekse problemer. Denne situasjonen er kompleks. Det er ikke alltid lett å navigere. Ja, det er et komplekst spørsmål, men jeg tror på retten til fredelig løsning. Absolutt. Dialog og forståelse er avgjørende i disse diskusjonene. Jeg er enig. Å finne felles grunnlag kan føre til mer effektive løsninger. Det er viktig å lytte til alle perspektiver for å fremme harmoni. Ja, empati spiller en viktig rolle i å løse konflikter fredelig. La oss alltid strebe etter å fremme forståelse og medfølelse i samtalene våre. Definitivt. Det er en kraftig måte å bidra til en mer fredelig verden. Jeg er opptatt av å fremme positiv dialog uansett hvor jeg går. Leksjon 12. Fuktig livsstil. Der jeg bor er det veldig fuktig. Varmen og fuktigheten kombineres for å gjøre det ubehagelig noen ganger. Det høres utfordrende ut. Fuktighet kan virkelig påvirke hvordan vi føler oss daglig. Ja, det får alt til å føles klissete, og det er vanskelig å holde seg kjølig. Jeg kan forestille meg. Å finne måter å slå varmen på er viktig under disse forholdene. Absolutt. Jeg stoler ofte på klimaanlegg og holder meg hydrert. Det er smart. Det er viktig å ta vare på seg selv i slikt vær. Jeg liker også utendørsaktiviteter, men bare i kjøligere deler av dagen. Det er en flott strategi. Tidlig morgen eller kveld kan være mye mer behagelig. La oss planlegge en morsom utendørsaktivitet når været er helt riktig. Leksjon 13. Skandinavisk innflytelse. Folk som kom fra de skandinaviske landene i Nord-Europa har en rik arv. Ja, mange ord som begynner med bokstavene SK har sine røtter i den kulturen. Det er fascinerende hvordan språk knytter oss til vår historie og tradisjoner. Absolutt. Disse språklige båndene forteller historier om migrasjon og tilpasning. Jeg elsker å utforske hvordan forskjellige kulturer påvirker vårt daglige språk. Ja, det beriker vår forståelse av verden og dens mangfoldige mennesker. La oss fortsette å lære om disse forbindelsene, de er så spennende. Definitivt.
Språk er et fantastisk vindu inn i menneskelige opplevelser. Jeg gleder meg til å oppdage mer om ordene og deres opprinnelse. Leksjon 14. Relevant erfaring. Så jeg tror at relevant erfaring og hvordan den stemmer overens med rollen gir mening. Absolutt. Det er viktig å fremheve hvordan bakgrunnen din passer til jobbkravene. Nevnte de noen spesifikke ferdigheter de lette etter under intervjuet? Ja, de understreket viktigheten av teamarbeid og kommunikasjonsevner. Det er interessant. Det er avgjørende for samarbeid på enhver arbeidsplass. Nøyaktig. Det er flott å vise hvordan dine tidligere erfaringer viser disse evnene. Jeg føler meg trygg på at mine tidligere prosjekter gjenspeiler min evne på disse områdene. Det er et sterkt poeng å ta opp. Virkelige eksempler kan være veldig overbevisende. Jeg er spent på å dele historien min og hvordan den kan komme teamet deres til gode. Leksjon 15. Bakeforberedelse. Sørg for å forvarme ovnen før du starter deigen, det er avgjørende for baking. Fikk det. Forvarming bidrar til å sikre at deigen hever seg ordentlig under bakingen. Nøyaktig. Hvor lenge skal jeg bake kakene når vi har dem klare? Vanligvis tar det omtrent 10–12 minutter, men det kan variere etter oppskrift. Godt å vite. Jeg skal holde øye med dem for å unngå overbaking. Ja, å sjekke dem 1 minutt eller 2 før tiden er ute er en god idé. Jeg kan nesten lukte de deilige kakene allerede. Meg også. Baking er en så tilfredsstillende måte å nyte tiden på kjøkkenet. La oss sørge for at vi har alle ingrediensene klare til bruk. Leksjon 16. Velge en bærbar datamaskin. Jeg trenger en bærbar datamaskin med minst 8 GB RAM og en rask prosessor. Det høres ut som et smart valg. Disse spesifikasjonene er gode for multitasking. Ja, jeg vil sørge for at den kan håndtere både arbeid og spill jevnt. Har du sett på noen spesifikke merker eller modeller ennå? Jeg har vurdert noen alternativer, men jeg vil lese noen anmeldelser først. Det er en god plan. Å sjekke tilbakemeldinger fra brukerne kan hjelpe deg med å gjøre det beste valget. Nøyaktig. Jeg vil sikre at jeg investerer i en pålitelig og effektiv bærbar datamaskin. Det er viktig å finne noe som passer dine behov og budsjett. Jeg er spent på å finne den rette, det vil gjøre arbeidet mitt så mye enklere. Leksjon 17. Bulkmatshopping. I en bulkmatbutikk er all maten i søppelkasser, og du tar så mye du vil. Det er riktig. Det er en fin måte å kjøpe bare det du trenger uten emballasjeavfall. Jeg elsker variasjonen de tilbyr. Du kan finne så mange forskjellige ingredienser. Ja, ofte til en lavere pris sammenlignet med vanlige dagligvarebutikker. Det er også morsomt å prøve ut nye snacks og korn uten å forplikte seg til store mengder. Nøyaktig. I tillegg kan du mikse og matche for å lage dine egne unike blandinger. Jeg er spent på å utforske alternativene og fylle på noen nødvendigheter. La oss lage en liste over hva vi vil prøve før vi drar. God idé. Det vil hjelpe oss å holde oss organisert og få mest mulig ut av besøket vårt. Leksjon 18. Plassering av bussholdeplass.
Ligger bussholdeplassen i nærheten av stasjonen? Ja, det er rett foran stasjonen, noe som gjør det superpraktisk. Det er flott. Det sparer oss tid når vi må ta bussen. Absolutt. Du trenger ikke å gå langt med tunge poser etter en tur. Jeg setter pris på det. Det gjør reisen mye lettere for alle. I tillegg er det hyggelig å ha alt på et sted når du ankommer eller reiser. Jeg er glad for å vite at vi ikke trenger å bekymre oss for transportlogistikk. Ja, det vil tillate oss å fokusere mer på å nyte tiden vår sammen. La oss sørge for å sjekke bussplanen for å planlegge turene våre effektivt. Leksjon 19. Skomontering. Utmerket valg. La meg måle føttene dine for riktig størrelse. Det høres perfekt ut. Jeg vil sørge for at jeg får den mest komfortable passformen. Absolutt. Riktig tilpassede sko kan utgjøre en stor forskjell i komfort. Ja, spesielt hvis jeg skal bruke dem i lange timer. Nøyaktig. Jeg sjekker både lengde og bredde for å finne den beste matchen. Takk skal du ha. Det er hyggelig å ha noen som forstår viktigheten av passform. Selvfølgelig. Jeg vil at du skal føle deg bra i de nye skoene dine. Jeg setter pris på det. Det er alltid bedre å være sikker før du kjøper. La oss komme i gang med målingene og finne det perfekte paret. Leksjon 20. Retningslinjer for kleskode. Hva er de spesifikke retningslinjene for arrangementet? Ingen jeans, men smarte bukser eller skjørt er akseptable. Det er fornuftig. Det er viktig å opprettholde et visst nivå av profesjonalitet. Nøyaktig. Å kle seg riktig kan virkelig sette tonen for anledningen. Jeg må sjekke garderoben min for å se hva jeg kan sette sammen. Ja, det er lurt å planlegge antrekket ditt på forhånd. Tror du tilbehør er en god idé for å heve utseendet? Definitivt. Et fint belte eller noen smykker kan gi et personlig preg. Flott. Jeg skal huske på det når jeg velger antrekket mitt. Leksjon 21. Ekstra forespørsler. Hvis du trenger noe annet, bare gi meg beskjed. Kan jeg få noen ekstra servietter, vær så snill? Selvfølgelig. Jeg tar med deg så mange du trenger. Takk skal du ha. Det er alltid godt å ha ekstrautstyr for hånden under måltidene. Ja, spesielt hvis vi har noe litt rotete. Nøyaktig. Jeg setter pris på hjelpen din. Det gjør det så mye enklere å spise ute. Ikke noe problem i det hele tatt. Jeg vil sørge for at du har alt du trenger for å nyte måltidet. Det er veldig omtenksomt av deg. Jeg føler meg godt tatt vare på. Jeg hjelper gjerne. La oss gjøre dette til en flott matopplevelse. Leksjon 22. Snekkvalg. Noen ganger spiser jeg ting som ikke er bra for meg, som potetgull og godteri. Det er lett å unne seg snacks som det, spesielt når de er så velsmakende. Ja, de er vanskelige å motstå, spesielt under filmkvelder. Jeg forstår det helt. Å behandle deg selv av og til er en del av å nyte livet. Det er sant, men jeg vil også være oppmerksom på sunnere valg.
Balanse er nøkkelen. Du kan nyte favorittene dine mens du også inkluderer sunnere alternativer. Nøyaktig. Jeg kunne prøve å lage hjemmelagde snacks som er mer næringsrike. Det er en god idé. Du kan eksperimentere med forskjellige oppskrifter. Jeg er spent på å finne en god balanse mellom overbærenhet og helse. Leksjon 23. Prærieprovinser. Saskatchewan og Manitoba er kjent som prærieprovinsene. Ja, de har så store landskap og vakker natur. Absolutt. Præriene er kjent for sine vidåpne områder og landbruk. Det er interessant hvordan geografien former kulturen og livsstilen der. Definitivt. Jordbruk spiller en betydelig rolle i økonomien i disse provinsene. Og samfunnene har ofte en tett sammensveiset følelse, noe som er nydelig. Jeg har hørt at festivalene og arrangementene der feirer den lokale kulturen vakkert. Ja, det er en flott måte å oppleve tradisjonene og arven i området. La oss planlegge en tur for å utforske præriene og lære mer om dem. Leksjon 24. Gamle templer. Angkor Wat i Kambodsja var fantastisk. De gamle templene var virkelig bemerkelsesverdige. Absolutt. De intrikate utskjæringene og massive strukturene er et syn å se. Jeg ble overrasket over hvor godt bevart alt er med tanke på alderen. Ja, det er utrolig å tenke på historien og kulturen bak disse templene. Å gå gjennom ruinene føltes som å gå tilbake i tid til en annen epoke. Jeg kan bare forestille meg historiene disse steinene kunne fortelle hvis de kunne snakke. Hvert tempel har sin egen unike design og betydning, noe som er fascinerende. Jeg elsket å lære om deres formål og ritualene som fant sted der. Det var en ydmykende opplevelse å være vitne til en så betydelig del av historien. Leksjon 25. Henting med skitelbuss. Ok, jeg skal sørge for å gjøre det. Hvor henter skitelen fra? Bussen tar rett utenfor hovedinngangen til hotellet. Det er praktisk. Jeg setter pris på hvor enkelt de gjør det for gjestene. Ja, det sparer oss tid og problemer når vi trenger å ta turen. Jeg vil være sikker på at vi er i tide, spesielt hvis vi har en planlagt tur. God tenkning. Det er alltid lurt å komme litt tidlig for å unngå stress. Jeg dobbeltsjekker hentetidene for å sikre at vi ikke går glipp av det. Det høres ut som en flott plan. Jeg er spent på eventyret vårt fremover. Nei, også. Det kommer til å bli en fantastisk opplevelse, og jeg kan ikke vente. Leksjon 26. Komfortabel forberedelse. Kjempebra. Ikke glem å bruke behagelige sko og ta med solkrem. Definitivt. Vi kommer til å gå mye, og komfort er nøkkelen. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at føttene mine ikke gjør vondt etter en lang dag. Og solkrem er viktig. Jeg vil ikke bli solbrent mens vi er ute. Ja, å beskytte huden vår er like viktig som å nyte aktivitetene. Jeg pakker en liten pose med alt det viktigste, så vi er fullt forberedt. Flott idé. Det er alltid bedre å være overforberedt enn underforberedt. Absolutt.
Jeg gleder meg til en morsom og trygg dag i solen. La oss få mest mulig ut av tiden vår utendørs og nyte hvert øyeblikk. Leksjon 27. Ferieutleie. I en feriebolig foretrekker jeg å ha kjøkken og boareal. Det gir mening. Det føles virkelig som et hjem borte fra hjemmet. Nøyaktig. Ha et kjøkken lar oss tilberede våre egne måltider hvis vi vil. Ja, og det gir oss fleksibiliteten til å spise i vårt eget tempo. I tillegg er et oppholdsrom perfekt for å slappe av etter en dag med utforskning. Jeg er enig. Det er hyggelig å ha et komfortabelt område å slappe av sammen. Det legger til den generelle opplevelsen, noe som gjør det morsommere og koseligere. Definitivt. Jeg elsker å føle meg hjemme, selv når vi er på ferie. La oss søke etter en utleie som oppfyller disse behovene for vår neste tur. Leksjon 28. Skogvern. Det er viktig at skogsområder blir utpekt som nasjonalparker for å beskytte dem. Ja, og det bidrar til å forhindre at skogen blir hugget ned for utvikling. Dette er imidlertid veldig vanskelig for fattige samfunn som er avhengige av disse ressursene. Nøyaktig. Å balansere bevaring med behovene til lokale befolkninger er utfordrende. Det krever nøye planlegging og støtte for å sikre at alle drar nytte av det. Ja, bærekraftig praksis kan hjelpe både miljøet og lokale økonomier. Jeg beundrer innsatsen for å involvere lokalsamfunn i bevaringsarbeidet. Det er viktig. Å utdanne folk om viktigheten av å bevare naturen er nøkkelen. La oss fortsette å diskutere måter vi kan bidra til miljøvern. Leksjon 29. Håndtering av stress. Hvordan har du håndtert stress i det siste? Det har vært ganske utfordrende med alt som skjer. Jeg forstår helt. Livet kan bli overveldende til tider. Ja, jeg har prøvd å finne måter å takle, som å ta korte pauser. Det er en flott strategi. Selv noen få minutter med avslapning kan hjelpe. Jeg liker også å praktisere mindfulness og dype pusteøvelser. Dette er effektive teknikker. De hjelper virkelig med å sentrere sinnet. Nøyaktig. Jeg lærer at egenomsorg er avgjørende for mental helse. La oss dele tips og støtte hverandre i å håndtere stress bedre. Leksjon 30. Å bevege seg fremover. Tidenes impuls er at menneskeheten skal bevege seg fremover mot sitt mål. Absolutt. Fremgang og innovasjon er grunnleggende for menneskelig utvikling. Det er inspirerende å tenke på hvor langt vi har kommet på forskjellige felt. Ja, og utfordringene vi står overfor presser oss ofte til å finne nye løsninger. Jeg tror at utholdenhet er nøkkelen til å overvinne hindringer. Nøyaktig. Å lære av våre feil kan føre til større prestasjoner. Hvert skritt fremover, uansett hvor lite, bidrar til vår vekst. Ja, det er reisen som former oss og fremtiden vår. La oss fortsette å oppmuntre hverandre til å forfølge våre drømmer og ambisjoner. Leksjon 31. Havutsikt. Hva med å dra til Ocean View? Den har vakre strender og noen fine turstier.
Det høres perfekt ut. Jeg elsker å tilbringe tid ved vannet. Ja, og turstiene vil gi oss en sjanse til å utforske naturen. Jeg er spent. Kombinasjonen av strand og fotturer er ideell for meg. Absolutt. Vi kan slappe av på sanden og deretter nyte en naturskjønn tur. I tillegg er det en fin måte å holde seg aktiv mens du nyter naturen. La oss sjekke været for å sikre at vi velger den beste dagen for turen vår. God idé. Jeg vil være sikker på at vi får en fantastisk opplevelse. Jeg gleder meg til å nyte solen og nyte den friske luften sammen. Leksjon 32. Håndtering av oppgaver. Noen tips om hvordan du håndterer det bedre? Jeg foreslår at du prioriterer oppgaver og deler dem inn i mindre, håndterbare trinn. Det gir mening. Det kan føles mindre overveldende når du takler en ting om gangen. Nøyaktig. Å fokusere på en oppgave om gangen kan øke produktiviteten. Jeg bør også sette realistiske tidsfrister for å holde meg ansvarlig. Ja, det er en flott strategi. Det bidrar til å opprettholde en jevn arbeidsflyt. Jeg gleder meg til å implementere disse tipsene for å redusere stresset mitt. Jeg er sikker på at du vil se en positiv endring i hvordan du håndterer ansvaret ditt. La oss sjekke inn med hverandre for å se hvordan vi utvikler oss. Leksjon 33. Rominnstillinger. Hallo! Har du noen rompreferanser for hotelloppholdet vårt? Ja, jeg foretrekker et rom med fin utsikt, hvis mulig. Det høres nydelig ut. En utsikt kan virkelig forbedre opplevelsen. Jeg er enig. Det er hyggelig å våkne opp til et vakkert landskap utenfor. Er det noe annet du vil ha, som en bestemt sengestørrelse eller fasiliteter? En king-size-seng ville være perfekt for ekstra komfort. Flott valg. Jeg vil sørge for å be om det for reservasjonen din. Takk skal du ha. Jeg setter pris på at du tok deg tid til å ordne alt. Selvfølgelig. Jeg vil sikre at du har et fantastisk opphold. Leksjon 34. Søvnrutine. Nei, det har jeg ikke. Hva skal jeg gjøre for å forbedre søvnrutinen min? Begynn med å legge deg og våkne til samme tid hver dag. Det gir mening. Konsistens må bidra til å regulere kroppsklokken min. Nøyaktig. Det signaliserer kroppen din når det er på tide å sove og når du skal våkne. Jeg bør også lage en avslappende leggetidsrutine for å slappe av. Ja, aktiviteter som å lese eller meditere kan bidra til å forberede tankene dine på søvn. Jeg skal definitivt prøve det. Hva med å unngå skjermer før sengetid? Det er en god idé. Det blå lyset fra skjermene kan forstyrre søvnsyklusen din. Takk for rådene. Jeg gleder meg til å føle meg mer uthvilt. Leksjon 35. Duftutforskning. I dag var med å utforske noen nye dufter sammen. Å, jeg elsker den ideen. Å prøve ut forskjellige dufter er alltid spennende. Meg også. Det er noe spesielt med å finne en duft som resonerer. Nøyaktig. Hver duft kan fremkalle forskjellige minner og følelser.
Jeg er nysgjerrig på å se hvilke nye alternativer som er tilgjengelige i butikken. Ja, jeg håper å finne noe friskt og unikt for sesongen. La oss gjøre det til en morsom utflukt. Vi kan prøve en rekke parfymer. Absolutt. Jeg gleder meg til å oppdage nye favoritter sammen med deg. Dette kommer til å bli en herlig opplevelse. La oss gå. Leksjon 36. Møtebekreftelse. Kan du bekrefte tidspunktet for møtet? Sikkert. Jeg noterer det ned for deg, så vi ikke glemmer det. Jeg setter pris på det. Det er viktig å holde seg organisert med timeplanene våre. Ja, spesielt med så mye som skjer denne uken. Jeg vil være sikker på at vi begge er forberedt og på samme side. Absolutt. Tidlig kommunikasjon er nøkkelen til et vellykket møte. Hvis noe endres, la oss sørge for å oppdatere hverandre med en gang. Definitivt. Å holde kontakten vil hjelpe oss med å holde oss synkroniserte. Jeg gleder meg til diskusjonen vår. Den skal være produktiv.